konkurransen fra Hokkaido. Det ganske rått å se om japaneser kvalet direkt. Oi, oi, oi. Oh. Baktist der, og Krippler. Fonsa Krippler er på beina. Backside inni, og skummelt. Fonsa er, åh, oh. Hokko flip 900. Backside air. Er det altså en 17-åring som skal utfordre firebanden fra USA? Han sjeleglad. Og det japanere også på tribunen I Park City, som selvfølgelig synes dette kjempegøy. Sinnssykt høy mektvist. Mens vi ser bildene av Takaharu Nakai, og jeg avbryter Ari litt, grann. Sånn det når man blir litt ivrig. Vi har et spørsmål fra Stina I Oslo. Hadde Terje Håkonsen vunnet denne olympiske finalen enkelt?